Har du kontroll, eller? Spenningen stiger. Det veldig spennende. Jeg håper nå at vi klarer å få til en overraskelse. Det jo ikke helt sikkert. Nei. Får du juble da? Nei. Kult! Bukker ikke deg, snur oss omkring Danse for deg, må hopp og sprett og spring Ønsker deg hjerte, alle gode ting Og si meg så, hva vil du mere? Gratulerer! Hva sier du, Kurt? Hva i faen skal jeg si? Jeg blir målløs, altså. Det kom så brått på at jeg ble faen ikke rørt, jeg. Lukta av lunte, eller? Du skjønner ingenting. Det blir en verdensting, altså. Ingenting før du stod i gangen? Nei, ikke noe.